Hallo og velkommen tilbake til en ny vloggmarsj-video. I dag så tenkte jeg skulle spille om... Spille om? Hallo og velkommen tilbake til vloggmarsj. I dag tenkte jeg skulle snakke om de tre beste spillene jeg testet ut i fjor, altså 2023. Og først og fremst, det er ikke spill som har kommet ut i 2023. Det er spill som jeg har testet i 2023. Og når jeg sier at det er det beste, så har jeg ikke noe sånn her system. Hvis det er logisk. Det er mer bare, det her er de spillene jeg likte best å spille i 2023. Ja. Så det første er Super Panda Adventures. Det er veldig søtt. Det er et plattformer. Du fer rundt og skyter på ting, og du kan oppgradere deg selv etter hvert og sånn der. Og det er veldig søtt. Og det er sånn her, det er utfordrende, men det er litt tilgivende lel, sånn at jeg får til å spille, for det er... Det er litt tilgivende lel, fordi at jeg får til å spille. For det visste sånne der type spill, hvor jeg bare er sånn her, ok, det er et bra spill, men det er for mye jobb for meg å faktisk spille, så jeg ender ikke opp med å spille noe særlig. Men det her, det var en passelig, litt vanskelig, men jeg tror jeg skal klare det. Jeg har ikke fullført det enda, men jeg har veldig lyst til å gjøre det. Og så har vi nummer to, som er Oxygen Not Included, og det streamet jeg en del i fjor. Jeg laget meg en fryktelig dårlig base, hvor folk drev å pesse på gulvet, støtte stadig, og... Sånn gikk noen dagene. Jeg vet ikke hva jeg kan si. Det er sånn basebyggerspill / survival. Ja, hei! Hei, tjukkebolle! Har du noe du skal fortelle om? Hæ? Jeg er litt redd for at du river ned kamera. Ja. Skal du komme hit? Skal du komme hit? Har du så mye å fortelle? Please, ikke hoppe opp dit. No! Ok, takk for besøket. Det er en basebyggespill og survival. Du får etter hvert flere karakterer som du må liksom gi oppgaver og styr og stell. Og det er veldig mye jeg ikke kan i det spillet, og derfor var det veldig greit å streame det, fordi at hvis ting holdt på å gå til en viss plass, så kunne folk bare i chatten sånn, nei, du, Hilde, det er kanskje litt lurt å følge med på oksygennivået. Du, forresten, folkene dine, de driver i et rått mat. Du kanskje skal gjøre noe med litt sånn. Så veldig artig konsept, og det er jo fra Clay Entertainment, som også har laget Don't Starve, som er noe... Et av mine favorittspill opp igjennom tiden. Så mye faktisk at jeg faktisk har en del sånn Don't Starve ting i min gaming-hylle. Så jeg visste liksom at jeg kom til å like det spillet når jeg startet det, men jeg visste ikke hvor mye. Og det var ganske mye, ja. Og så har vi nummer 1, som jeg også har streamet en del i fjor, og det er Fallout New Vegas, og det kom ut i 2010, tror jeg. Det er jo det gamleste spillet av de treene her, men jeg synes det var veldig bra. Jeg liker jo veldig godt Fallout 4, selv om det... Jeg har visse problemer med Fallout 4, sånn story-messig og rollespill-messig og sånn her, men det her føles som at det er litt mer rollespill involvert, fordi at karakteren din er ikke liksom bare sånn her, jeg er en mor, eller jeg er en far som leter etter sønnen min. Det er mer bare sånn her, en fyr kom og skaut deg i hauet. Og så skjer ting. Så du får liksom litt sånn her følelsen av at du kan bygge opp din egen karakter til å bli hvem som helst. Mens i Fallout 4 så var det mer sånn her, jeg drev og tok masse sånne små quester og sånn der, og så plutselig var det noen som nevnte sønnen min, og jeg bare, sant det? Det var egentlig det jeg skulle holde på med. Jeg har ikke brydd meg om det er sønnen min på sånn der månedsvis.
Ups. Men så her så er det litt mer sånn... Du kan bygge karakteren litt mer selv. Du kan rollespille litt mer. Du kan ta mer valg. Det føles som at valgene du tar faktisk har litt betydning på liksom hva som skjer videre. Ja, så jeg likte det veldig godt. Jeg fikk ikke fullført det. Jeg streamet det en del gang. Og så fant jeg ut at det her er et sånt spill som jeg vil like bedre hvis jeg ikke streamer. Rett og slett. For når man bare kan spille en gang i uka, for eksempel, så glemmer man liksom ting imellom. Og i og med at man må være liksom underholdende på stream og sånn der, så det er liksom visse ting du ikke helt får med deg. På samme måte som hvis du setter og spiller det alene. Så jeg streamet det ganske mange. Jeg tror det var sånn der 17-18 streamer, kanskje. Kan det hende jeg lyg nå? Vi får se. Men jeg synes det var veldig artig, og jeg har veldig lyst til å fullføre det. Jeg har jo veldig lyst til å spille Oxygen Not Included også. Jeg har lyst til å spille mer til alle de treene her. Det er rett og slett det. For jeg har ikke fullført noen av dem. Men de er de beste spillene som jeg prøvd i fjor. Jeg har ikke tenkt på liksom, ja, men spillet jeg har prøvd før, som jeg har gjenspilt liksom, i 2023, fordi at det her kan bli en sånn årlig ting, tenker jeg. Fordi at da blir det alltid nye spill å snakke om, fordi at jeg prøver jo nye spill hvert år, og da kan jeg snakke om dem jeg liker best. I år var det bare 3 jeg snakket om, for året før. Kanskje neste år blir 5 stykker, kanskje blir... Vet ikke, jeg er flink å prøve en del spill, så kanskje det blir flere, hvem vet. Men ja, håper dere likte denne videoen. Husk å sjekke ut de andre som er med på Vlogmars. Dere finner linker under videoen. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! I gang. Har du skremt, Jota?